Hvordan vil vi ha det i fremtiden? Hvordan kan vi skape det samfunnet vi ønsker oss? FN har laget 17 mål som tar oss dit hvor alt er bærekraftig. For jorda vår, og for menneskene på den. Og vi gjør jobben. Alle sammen. Fordi valgene vi tar, betyr noe. For oss. For dem rundt oss. For kloden. For fremtiden. Vi skaper den. Med det vi gjør. Hver dag. Smått. Og stort. De som skal gi fra seg. Og de som skal overta. De som tenker nytt. Og de som tenker brukt. Med samme mål skaper vi den verden vi vil leve i. Alle sammen. Sammen.